6 minutter igjen. Skal Hamar-kameratene tape sin 5. semifinale? Soler bommer, gir en mulighet til Fjørtoft, men ingen HamKam-spillere ved nærmeste stolpe. Derimot Bjarni Sigurdsson. Soler. Han viser jo i en del situasjoner sin store klasse, Per Egil Ahlsen. Sett mye mer til Per Egil Ahlsen etter pause. 40 minutter, 5 minutter igjen. Kanskje også fordi han har vært mer offensiv. Gått mer fram fra sin noe frie rolle i midtforsvaret. Det er tett i midtforsvaret til HamKam nå. Unnskyld til Brann. Spiller godt, og det gis ikke mange muligheter for Fjørtoft og for Kolshaugen, som har kommet fram i en mer offensiv midtbanerolle etter hvert. Fotsa. Og frispark. Det er Asla som tar frisparket. Ingen på bortre stolpe. Og utspill fra 5 meter hos Brann. Tok den inn for Sigurdsson, men dommer begynner ikke å pirke på det nå. Soler. Tilbake til keeper. Aldri populært å se på sånt, men det kan jo av og til være effektivt. Tiden går jo. Brann har nok med å forsvare seg nå, som naturlig er. HamKam har ikke stilt i stand så mye farlig i annen omgang. Erstad. Fjørtoft. Nå får han corner. Fjørtoft i bildet. Skutt litt for ofte i vanskelige posisjoner. I annen omgang. Fjørtoft opp igjen, men styrer ballen til side for mål. Vanskelig ball for Wilborn det. Men Brann greier da å holde spillet litt oppe. Offside på Wilborn, det skjønte han, så han bare jogget tilbake. 1,5 minutt igjen. Brann synes jo å ha kontroll. Brantun presset av Granerud.
Erstad får aldri den ballen fra Kolshaugen. Og så er det hjørnespark i det vi har gått inn i siste spilleminutt. Nå er det enten eller for Hamar-kameratene. Arne Møller header unna. Løberg sparker unna. Møller avklarer. Sekundene tikker av sted. 25 sekunder igjen. Eikebråten. Skogheim. Skogheim igjen. Så er det Kai Kristiansen som bommer. Skyter rett i en Brann-spiller. Og nå har Brann muligheten. 3-1. En glimrende ball for Wilborn. Kommer ikke forbi Asta. Og i dette øyeblikket er det klart. Brann er klar for sin tiende finale. Etter å ha slått Hamar-kameratene med 2-1. 1-1 ved pause. Odd Johnsen skåret for Brann. Stein Kolshaugen for Hamar-kameratene. Tony Knapp, trener hos Brann, ut for å gratulere sine spillere. Og seiersmålet da, Fridtjof Wilborn, etter 11 minutter i annen omgang. Og på bakgrunn av det som har skjedd i annen omgang, så synes jeg det har vært en fortjent seier for Brann. Hamar-kameratene hadde vel de største sjansene før pause. Brann mye vassere etter at Wilborn kom inn, og etter at laget greide å flytte spillet fremover i annen omgang. Her er det gledesscener ute på stadionteppet. Jan Halvor Halvorsen, Tony Knapp i fokus for alle fotografer. Vi kan altså fastslå at Hamar-kameratene igjen har tapt en semifinale. Den femte. Da må Hamar-kameratene i 88 gjøre et forsøk på å nå Ullevål stadion. Der er Brann. Og hvem de vinner, det avgjøres i Trondheim i morgen på Lerkendal. Blir det Rosenborg eller blir det Bryne som blir Branns motstander 25. oktober? Ja, det avgjøres. Og det er klart kvart på åtte. Og med det setter jeg tilbake til Terje Dalby i studio i Oslo.